Hva skjer når bydelen spør? Hva ønsker du for ditt nærmiljø? Faren til David, han ønsker øvingslokale. Moren til Fatima, hun livredd for at ballbanen skal ødelegges. Mens tanta til Mohammed, hun mest opptatt av å bevare leksehjelpen, selvfølgelig. Faren til Margarita, han ga ikke noe svar. Men hva med alle de andre da? Ja, de tykke, de tynne, de høye, de lave, de syke, de friske, de fattige og rike. Hvordan skal vi møte dem? At vi ønsker flere møteplasser i bydelen, som veldig naturlig å gå til, og at det ikke blir en sånn initiativ som alltid blir tatt fra staten eller kommunen eller store aktører, men man bruker lokale ressurser, butikker, foreninger, det som finnes, og så gå sammen og gjøre ting. Når man planlegger parker og uteområder, så det viktig å høre på beboerne i området. Hvis det bygges en jordvoll eller settes opp noen sånne stubber, så innbyr det til aktivitet. Barn klarer ikke å gå forbi. Og det samme må man også tenke i forhold til ungdom og voksne, at det innbyr til aktivitet. Aktivitet en ting, psykisk helse noe annet. Det å tenke på at parken eller uteområdet en sosial møteplass. At man har trygg vei til skole og arbeid. God belysning for eksempel. At skoler og barnehager utformet sånn at de fremmer fysisk aktivitet og trivsel. Så nabolag, parker og nærmiljø veldig, veldig viktige for oss som jobber med folkehelse. I det store bildet så har jeg tenkt på ensomhet som en folkesykdom. Hvorvidt det kan kalles en sykdom, men i hvert fall møteplassene rundt i bydelen, enten det gjelder oss som har møteplass, det mange møteplasser, seniorsenteret, biblioteket, vi har mange forskjellige, at de møteplassene blir lagt til rette, men også at folk blir oppmuntret til å oppsøke møteplasser for å motvirke ensomhet og for å kunne komme inn i et nettverk, få nye venner og kunne få være med og bidra som frivillig eller bare på besøk. Jeg bydelsplanlegger i Bydelshagene. Jeg også beboer på Søndre Åsen. Vi har gjennom prosjektet Spiselige Sagene lagt til rette for dyrkingsaktiviteter ved Torshov kirke og Torshov-parken, hvor da vi har hatt 5 dyrkingskasser på hvert sted, som befolkningen som bor i nærheten kan komme og dyrke i, og har da adoptert en kasse hver. Så det har vi hatt nå i år, og det har fungert veldig bra, og det at man har da 5 og 5 kasser sammen da, gjør at det skaper oss samtidig små møteplasser. Folk ønsker jo seg mer benker, mer sitteplasser, mer lys på vinteren. Jeg tror også det viktig, det jo både kommunalt og privat, så jeg håper jo på at det her kan kanskje skape mer kontakt mellom de som bor i kommunale gårder og de som bor privat. Da. Vi oppdaget jo i vår, når vi satte ut benker på plassen, noen parkbenker med bord, at plutselig så begynte plassen å bli tatt i bruk. Folk samlet seg der på tvers av etnisitet, på tvers av alder, ikke sant? Det ble matlaging ute, det ble en møteplass som etter hvert kanskje var kimen til å sy litt bånd mellom forskjellige personer, forskjellige borettslag i området. Kulturaktivitet, sånn som det var på Bydelsdagen i fjor, med en scene og musikk og dans, det fungerer jo alltid. Vi har jo noen sånne beboermøter i gårdene, og da det noen ganger at faktisk de som bor der lager mat. Får mange mat fra mange forskjellige land, som veldig spennende. Og det veldig hyggelig, for da blir jo kanskje folk som litt skeptiske til hverandre, men da spiser de hverandres mat, og det her var godt, og det her var kanskje ikke så godt, og det blir noe helt annet.
Da det velkommen til det vi kaller folkemøte på Horklaus plass. Vi skal ta for oss Horklaus plass, miljøet rundt den. Og så skal vi snakke om Søndre Åsen. Derfor så det viktig at vi kan være med på å skape møteplasser hvor nettopp sånne møter kan finne sted. Men det kan ikke bydelen klare helt alene. Vi trenger hjelp av de som bor her. Og hva det dere tenker? Hva det vi tenker? Hva det som skal til for å gjøre dette området bedre? Så vi I gang med å utvikle møteplass på Horklaus plass. Høsten 2013 og vinteren 2014 så har vi på ulike måter hentet inn innspill fra forskjellige grupper av beboere, alle alder. Og så har vi gjort noen vurderinger selv. Men I dag så ønsker vi da å informere rundt bordet om hva gjort, og hva burde vi tenke på for fremtidige planleggingen. Og ikke minst ønsker vi å vite hvem vil engasjere seg for en god nærmiljøutvikling videre, og hvordan skal vi kunne etablere ulike måter å spille på lag. Da starter vi med den ene Horklaus plassgruppa. Bernt, hva ble diskutert på Horklaus plass? Det var masse gode forslag her, alt fra svømmebasseng til aktiviteter for barn og kvinner. Der vil de gjerne ha flere aktiviteter langs løypa, og gjerne også noe for barn, som kan være litt sånn oppdagelsesferd, eller noe litt mystisk. Det må ha plass og muligheter for å ha et sted å feire ulike begivenheter, om det Id, om det bursdager, andre typer fester. Det var det et behov for å ha lokaler, for det lite plass til det. Mer integrering, og hvordan de skal gjøre det, det var at vi må være flinkere til å besøke hverandre på kryss og tvers av kulturer og alder og det meste. Ta kontakt med naboer, ta kontakt med folk som du møter på lekeplassen, og så videre. Stenge Kyrre Grepps gate. Lage miljøgate I Hans Nilsen Hauges gate. Og så har det også vært ønske om å lage bedre forbindelser mellom Søndre Åsen og tilbud I nærheten, sånn som for eksempel Muselunden. I tillegg så har det vært flere forslag om lage kunstgressbaner, bordtennisbord, den type ting. Legge til rette for mer aktiviteter I nærmiljøet på flere steder, utnytte det bedre. Skøytebane på Horklaus plass for eksempel. Og så var det mye fokus på bær og busker og grønt og dette med trygghet. For eksempel en saftpresse kunne være til utlån på frivilligsentralen. Da kommer felles verksted for eksempel. Hjelpe hverandre eller jobbe sammen om småprosjekter. Snekring også, maling, ordne sykler for eksempel også. Så var det flere som også sa at det så få parkeringsplasser her, trampoline, det ville vi ha. Da stenger vi Kyrre Grepps gate, og så bygger vi samfunnshus for inkluderende sosialt nærmiljøarbeid. Og så har vi garasjehus I kjelleren, og på taket har vi svømmeplasseng og trampoline. Så det løst.